Kjør teip. Ja, dette er første fisk i dagens dykk. Det fikk vi vel etter 5 minutter. Fanget av Tony, som vi har her. Tony, ja. Hvor mye kan han være på? 3 kilo? 4? Noe rundt sånn. Jævlig fin. Ja, det var et flott dykk. Det var det. På Langenes. Ja. Ah! Men, jeg sitter fast i gjelda. Hvilken dato er de da? Du. 3. Nei, nå skal du få tilbake fisken din. Det må få mer som dato, det. 23. november. Er det 23. november? 24. Nei, det er ikke klart. 23. november. Det er november 2010. Det er november i hvert fall. Hva sa du, Melissa? Det er... 23. november 2010. 23. november. Jeg er ganske sikker på det. Jeg tror jeg er ganske sikker på 2-3 ja. Det er sein sommeren. Ligger litt snø. Deilig og cirka 5 grader i vannet. Det er friskt og godt. Ja. Det frøs du, Melissa? Ikke en dritt. Det er topp. Det er bra. Skal vi få oss noe kaffe nå og få varmen i oss? Åh, det hørtes godt ut. Ja, det er bra. Jeg må få en kold bajer. Hæ? Jeg må få en kold bajer. Ja, du skal ha dansk øl, du.